Hallo alle sammen. I natt så hadde jeg en skikkelig, skikkelig rar drøm jeg må fortelle dere om. Det hadde seg sånn at, jeg vet liksom ikke helt om det er en drøm, eller om, eller drømmen i hvert fall. Den trekker meg liksom litt tilbake. Jeg drømte at jeg nesten var i koma. Jeg husker ikke så mye, fordi det var sånn en drøm hvor jeg var sovende men våkne, men jeg var våken. Jeg tuller ikke det, jeg følte det så ekte. Jeg kjente folk som stakk meg i huden. Det føltes som folk tok, jeg var sikker på, jeg følte det var sånn blodprøver og lignende. Det var skikkelig rart, fordi det kjente så ekte. Du vet, når dere har en drøm som er så ekte at dere er sikre på at det er virkelighet, at det her er noe som har skjedd, og når du våkner så bare, ja, det har skjedd, det har faktisk skjedd. Og det var sånn det her føltes ut som. Og det er sånn, jeg fikk egentlig ikke med meg så mye i drømmen, men jeg husker nesten litt for godt for at det bare skal være en drøm, fordi jeg hørte prat om en vaksine som trengtes for å redde, og så var det sånn, vi må ta flere blodprøver, hun har ikke symptomer enda, men kanskje hun viser det. Bare sånn, symptomer og blodprøver, det bare, det virker så rart, hvertfall med tanke på at det nesten føles ut som et minne. Og så er det en annen ting, utenom drømmen jeg må snakke med dere om, fordi jeg vet ikke om det er så lurt av meg å si det her, men jeg tror det var noen i leiligheten min i går. Jeg er ganske sikker, eller natt til i dag da, ganske sikker på at det var noen i leiligheten her i natt. Fordi jeg hørte skritt, men kanskje det var en sånn rar drøm det også. Det skal jo ikke gi mening at det er noen i leiligheten jeg bor alene. Og det er jo ingen som egentlig vet hvor jeg bor uten vennene mine. Tenk om det er noen som følger etter meg. Tenk om det er noen som overvåker meg. Tenk om det faktisk var noen i leiligheten her. Hva skal jeg gjøre da, hvis det faktisk var noen? Kan man ringe politiet for å si at man tror det har vært noen i leiligheten sin? Man kan jo ikke det, man kan jo faktisk ikke det. Hva skal jeg gjøre for noe egentlig? Så utenfor det, eller utenom det, så skjer det egentlig ganske lite i livet mitt. Jeg skal oppdatere dere med en gang. Det skjer noe nytt.